Sprell er en leketøyskjede som vil det beste for barna og kloden, og fra dag 1 så har det vært leker med pedagogisk innhold, leker laget i tre, mye tre, og økotex og naturmateriale som har vært hovedfokus. Sprell trenger nye medarbeidere fordi at vi har vokst i løpet av kort tid. Vi har åpnet 6 butikker det siste året, og i den forbindelsen så har vi trengt nye butikksjefer og nye medarbeidere. Altså, Dreamworks har en veldig viktig rolle for oss. I og med at vi er et lite selskap med få ressurser, så er vi helt avhengig av noen som er spisskompetente og er fremst i skoene når det kommer til rekruttering. De har gjort search, annonsering, men ikke minst selektering og vurdering av kandidater før de har kommet inn på intervjuer til oss. Og det er veldig verdifull tid og sparring for vår del, sånn at vi kan evne å ta de beste beslutningene når vi skal rekruttere ansatte. De siste rekrutteringsprosessene vi har gjort gjennom Dreamworks har vært veldig bra. Vi har jo ansatt 6 nye butikksjefer, og vi spør alltid kandidatene om hvordan de opplever rekrutteringsprosessen, og får utelukkende positive tilbakemeldinger. Det jeg er mest fornøyd med i samarbeidet med Dreamworks, det er at jeg føler at de setter kunden i fokus, og de evner å sette seg inn i den problemstillingen og det vi faktisk trenger når vi skal rekruttere. De bruker mye tid på sonderingsfasen, og ikke minst finne ut hva som er rett for oss som kunde. På den biten så scorer de høyt hos oss. Vi kan anbefale Dreamworks Retail på det varmeste. Vi opplever jo at vi får veldig, veldig god hjelp og støtte, og de har funnet veldig gode kandidater til oss.